Biomasse en fellesbetegnelse på trær og planter, samt organisk avfall fra husholdninger, jordbruk og industri. Gjennom fotosyntesen tar trær og planter opp solenergi og lagrer det kjemisk i form av glukose. Denne kjemiske energien blir lagret i alle organiske molekyler. I plantene vil glukose kunne bli gjort om til en rekke andre hydrokarboner, og i disse er det lagret energi vi kan utnytte. Ved forbrenning kan vi mennesker frigjøre denne energien. Den eldste og mest brukte formen av bioenergi er brenning av ved og annen biomasse. Forbrenning av biomasse går motsatt vei av fotosyntesen. Da biomasse kan ha andre kjemiske formler enn glukose, lar vi det stå biomasse i formelen. Det som er felles er at biomassen reagerer med oksygen, og vi får ut vann og CO2, og muligens andre avfallsprodukter. Vi ser på hva som skjer når vi forbrenner biomasse. I atmosfæren er det en naturlig konsentrasjon av CO2. Når vi forbrenner biomasse, øker vi mengden CO2 i atmosfæren. Når nye planter vokser opp, tar de opp CO2. Så lenge det vokser opp like mye som vi forbrenner, vil den karbondioksiden som slippes ut bli tatt opp av nye planter. Forbrenning av biomasse øker derfor ikke mengden CO2 i atmosfæren. Planter vokser opp naturlig, derfor er bioenergi fornybart, så lenge man ikke driver rovdrift. Forbrenner man mer biomasse enn det som vokser opp, vil man frigjøre mer CO2 enn det som blir tatt opp av planter som vokser. Da vil konsentrasjonen av CO2 i atmosfæren øke. Dette blir kalt rovdrift. Bioenergien brukes på forskjellige måter. Vi har allerede nevnt ved. Dette er et eksempel på ubehandlet bruk. Energitettheten eller mengden energi per kilo i biomassen kan økes ved å behandle massen. Skal man frakte eller lagre biomassen, er det ofte lurt å behandle biomassen for å redusere transport- og lagringsutgifter. Etter en slik behandling sier man at biomassen er foredlet. Eksempler på foredlet biomasse kan være pellets. Dette er biomasse som er presset tett sammen til små sylindre. De brukes til fyring i pelletsovner. Pelletsovner blir mer og mer vanlig i husstander, og har lenge vært brukt i industrien. Trekull er ved som er varmet opp uten å brenne, slik at mye av oksygenet og hydrogenet i treet fordamper som vann. Biodiesel blir produsert gjennom en prosess på flere ledd av biomasse. Biodiesel er tyktflytende olje, som vanlig diesel, og kan brukes i biler med dieselmotorer. Biodiesel kan dermed erstatte tradisjonelt fossilt brennstoff uten at man må utvikle ny teknologi. Det at biodiesel kan brukes direkte i biler er et klart fortrinn ved bioenergi i forhold til andre fornybare energikilder. I land hvor man produserer mye sukker, er det vanlig å bruke avfallet fra sukkerproduksjonen til å lage bioetanol. Biler med spesiallagde motorer kan gå på bioetanol. Bioetanol er vanlig etanol, sprit, som er laget som brennstoff.
I denne sekvensen har vi sett at bioenergi karbonnøytralt ved riktig bruk. Biodiesel kan erstatte tradisjonell diesel uten ny teknologi.